Så det her er endelig den siste videoen med regnerekkefølge, som viser de regnereglene som en har når en har regnestykker med pluss og minus, og ganger og deler, og potenser og parenteser. Så det er masse samtidig som en må ha kontroll på. Det er derfor jeg har lagd så mange videoer på det her. Så for å regne riktig med alle de tingene, så er det fire regler som en kan huske på, eller som en må kunne. Og regel nummer en, det er å regne ut det som står i parentesene. Det så vi jo på for noen videoer siden, det med de eplene. Vi finner summen av de eplene inni sekken før vi kan gange antallet med et annet tall. Og regel nummer to, det er at, eller det er jo egentlig en rekkefølge. Først så må du regne ut det inni parentesene. Når du er ferdig med det, så må du regne ut potensene. Det neste er å regne ut alt som er ganger, altså ganging og deling. Og til slutt så skal en da regne ut pluss og minus, som det siste punktet. Nå er det klart at hvis du har pluss og minus inni en parentes, og noen potenser og noen ganging på utsida av parentesen, så må du uansett gjøre ferdig pluss og minus inni den parentesen før du kan gå videre. Men det beste for å lære det her skikkelig, er å gjøre mange oppgaver. Det viser seg gang på gang at for å få det her til, så må en rett og slett bare regne mange oppgaver. La meg vise en del eksempler, sånn at en kan komme i gang med det. Så la oss si at en fikk en oppgave som så sånn ut. La oss følge steg for steg her. Punkt nummer 1, regn ut det inni parentesene. Har vi parenteser her? Ja. Her har vi en venstre parentes, og her har vi en høyre parentes. Så det første vi må gjøre, det er å regne ut det som er inni her. Så kan det, da er det greit å føre det under hverandre, for å lettere ha oversikt. Så vi skriver minus 3, og inni parentesen her så står det 2 pluss 3, og det er 5. Og nå var vi ferdig med å regne ut det. Så bare fører jeg opp resten av oppgaven. 3 i andre, sånn. Og nå er den parentesen ferdig regnet ut. Nå står det 5, da står det ett tall igjen der. Da er vi ferdige. Det neste vi skal gjøre nå, det er regne ut potensene. Har vi potenser her? Ja, på slutten her, der står det 3 i andre. Da tar vi den. Så vi skriver 3, eller minus 3, ganger, ja, vi kan godt bare la den 5-en stå i parentesen, det går greit det. Pluss 5 ganger, og så var det med potenser igjen. 3, og så et lite 2-tall oppe i høyre hjørne. Det betyr 3 ganger 3. 3 ganger med seg selv, 2 ganger. Det er ikke 2 ganger 3, det blir 6. Det er 3 ganger 3, som blir 9. Så da skriver vi 9 her. Og nå har vi gjort ferdig med potenser. Nå skal vi gjøre ganging og deling. Ja, vi har ikke noe deling her, men vi har både ganger og pluss. Så vi skal gange først, og da er det minus 3 ganger 5, det er minus 15. Og så er det pluss, og så er det 5 ganger 9. Og 5 ganger 9, det er 45. Og nå er en ferdig med ganging, og punkt nummer 4, gjør pluss og minus. Ja, da har vi bare et negativt tall, minus 15, pluss 45 igjen, og det blir 30. Så det er mye en må følge med på her for å gjøre det her helt riktig. Så jeg kan jo skrive hvilken regel jeg har brukt her. Og så, det her er jo punkt nummer 1. Jeg kan sette en ring rundt det her sånn. For å vise de bedre. Så her er punkt nummer 1, parentesene. Det er i hvert fall det jeg tenker på når jeg ser på det her, det er parentesene. Det som jeg ser her, det er potensene. Eller potens. Her så var det ganging. Det var punkt nummer 3. Og så var det punkt nummer 4 her. Så her brukte jeg hver av de en gang. Det er ikke sikkert du har bruk for alle reglene. Hvis ikke det er en potens i rene uttrykket, så trenger du ikke bruke eller tenke på det i det hele tatt.
Ok, la oss ta et eksempel til. For eksempel ja, minus 2 i femte pluss parentes 3 minus 5. Og så skriver vi den i andre, for eksempel. Ok, så ser vi på lista. Hva skal vi starte med? Jo, vi skal starte med parentesene. Ok, 3 minus 5, det må vi regne ut. Så vi bare fører opp 2 i femte, eller minus 2 i femte, pluss, og så kommer det en parentes. 3 minus 5 står det der. 3 minus 5, det er minus 2. Så skriver vi det her, og det var opphøyd i 2. Ok, nå er vi ferdig med å regne ut parentesen. Nå har vi fått et tall inni parentesen. Og det neste vi gjør, regne ut potensene. Ok, her har vi en potens. Og nå er det litt skummelt med den minusen her. Nå, det her betyr ikke minus 2 ganger minus 2 ganger minus 2. Ja, så gjør det 5 ganger. Men det betyr rett og slett minus 1 ganger 2 i femte. Og 2 i femte, det er 2 ganger 2 ganger 2 ganger 2 ganger 2. Pluss, men her har jeg minus 2 i andre, siden jeg har parentes rundt. Så her blir det minus 2 ganger minus 2. Sånn. Og så har vi da, ok, 2 ganger 2 ganger 2 ganger 2 ganger 2. Det blir jo dobling hver gang, så det blir 2, 4, 8, 16, 32. Så det her blir minus 32. Siden det er minus 1 ganger 32. Og så blir det pluss minus 2 ganger minus 2, det er pluss 4. Så det blir pluss 4 her, og da blir svaret minus 32 pluss 4, det blir minus 28. Så jeg vil vise flere eksempler, for det her er, som sagt, for å komme inn i det her skikkelig, så må en gjøre det her mye. En ting som jeg har lyst til å nevne litt før jeg viser neste eksempel direkte, det er å si at når en blir vant til å regne ifølge de reglene her, så ser en etter hvert at det må være lov å ta snarveier av og til. Det er ikke så lett å sette opp regler for de snarveiene, men vi kan se det med å la meg regne den oppgaven her på nytt, og så vise hvilke snarveier som er naturlig å gjøre her. Så jeg setter opp den oppgaven på nytt her, og så vi ser her oppe at det står ja, minus 3, så regner jeg ut parentesen først, så får jeg en 5 der, minus 3 ganger 5. Og det andre her borte, her står det 5 ganger 3 i andre, så jeg førte opp 5 ganger 3 i andre. Og så har jeg plutselig ført opp 5 ganger 9, for derfra til dit regner jeg ut potensen. Men vi ser at det må fortsatt bli riktig, selv om jeg hadde regnet ut den potensen der, i uttrykket 5 ganger 3 i andre, så hadde ikke det påvirket det som skjer her borte, nemlig å regne ut det som er inne i denne parentesen her. Så jeg kunne godt ha tatt det som en snarvei, og regnet ut både 2 pluss 3 i parentesen her, at det blir 5, og så her borte tar 3 i andre lik 9, for å ta to ting på en gang. Så vi kan godt prøve det her. Da går det an å føre det her som minus 3 ganger 2 pluss 3, det er 5, så jeg kan skrive 5 her. Og i samme slengen så tar jeg 5 ganger 3 i andre, som er 5 ganger 9. Så sparer jeg litt tid. Og nå får jeg minus 3 ganger 5, som er 15. Det vil si minus 15. Skal vi se. Minus 15 pluss 45. Og det blir lik 30. Og så kan du spørre, ja, når er det lov å ta snarveier, og hvor er det lov å ta snarveier? Og det som er hovedregelen her er egentlig, du kan ta og gjøre de her fire regnerekkefølgene, parenteser, potenser, ganging, deling, pluss, minus, kan du gjøre parallelt for hvert ledd i uttrykket. Men da må man vite hva et ledd er. Og et ledd, det er alt som er adskilt av pluss og minus. Det betyr at
siden vi har pluss her, så det som står til venstre her, det et ledd, og det som står til høyre her, det et ledd. Så her har vi to ledd. Det første leddet minus 3 ganger 5, det andre leddet 5 ganger 9. Og vi kan vite at det to ledd, siden det pluss mellom de. Her har vi også to ledd, minus 15 og 45, med pluss mellom. Så ser her oppe, så har vi to ledd. Minus 2 i femte, pluss denne parentesen her i andre. Vi kan se at det to ledd, siden det pluss mellom de. Det hadde vært to ledd her, selv om det hadde vært minus mellom de. Og da, siden jeg kan kjøre de her reglene parallelt på alle ledd, så kan jeg ha skrevet opp minus 2 i femte direkte ned dit, sånn. Og samtidig som den her, 3 minus 5 som blir minus 2. Så jeg kan vise det her da. Vi kan vise den snarveien her også. Så minus 2 i femte, siden det et ledd i uttrykket, så kan jeg skrive det som minus, ja, det går an å ta noen flere snarveier. Jeg kan vite at 2 i femte er 32. Jeg har vært borte den før. Så jeg kan skrive minus 32. Og så kan jeg skrive 3 minus 5, det blir minus 2 i andre. Og så får jeg minus 32 pluss 4. Og så får jeg lik minus 28. Så, men hvis ikke du sikker på når og hvor du kan ta snarveier, så det sikreste bare ta det så systematisk som jeg viste først her. Ta det ene etter det andre. Først parenteser, så potenser, så ganging, eventuelt deling, og så pluss og minus til slutt. La meg avslutte med et litt større eksempel på bunnen her. Så la meg skrive opp den. Sånn var den. Litt skummelt kanskje. Men la oss bare ta det steg for steg, en ting av gangen. Hva det skal starte med? Jo, jeg skal starte med parenteser. Så la meg i tillegg ta noen snarveier. La meg se hva det som ledda mine her. Jeg kan identifisere de. Vi har et ledd her, for det pluss her. Og så har jeg et ledd her, og så det minus her, så har jeg et ledd igjen her. Så de tre ledda kan jeg jobbe med parallelt. Så la meg se det første her først. Minus 2 i andre, det er jo den fella med at det her er ikke minus 2 ganger minus 2, men det er minus på 2 i andre. Så minus 2 i andre, det blir minus 4. Og så får vi pluss 2, og så må jeg regne ut parentesen. Og her 4 minus 3, det lik 1. Så jeg kan skrive 2 ganger 1 her. Og så får jeg minus 5 ganger en parentes. Jeg må regne ut parentesen først. Jeg må ikke gjøre noe med den potensen enda. 2 minus 3, det minus 1. Men den står fortsatt i tredje her. Og så har vi neste steg. Ja, minus 4, den står nå. Pluss 2 ganger 1. Det fortsatt et ledde her, så jeg kan gange 2 med 1, selv om jeg ikke har gjort ferdig den potensen her, fordi det et ledd for seg selv. Så tar jeg det som 2, og så får, hva er det jeg skriver? Det er jo minus 5 ganger minus 1 i tredje, det samme som minus 1 ganger minus 1 ganger minus 1. Det mye minustegn her ute og går nå i denne oppgaven her. Og da det veldig lett å gjøre feil. Det vet vi jo. Nå minus 4 pluss 2. Ja, det kan ikke skje noe mer med de ned igjennom, så jeg kan bare slå sammen de nå. Minus 4 pluss 2, det blir minus 2. Så kan jeg jobbe videre med den her borte. Her står det minus 5. Og da kan jeg skrive minus, ja, kan ikke jeg skrive, altså jeg får minus ganger minus ganger minus, det minus,
Så det minus 5 som ganger med minus 3 ganger, så blir det minus 4 ganger til sammen, så det blir pluss 5. Og minus 2 pluss 5, det lik 3.